Korsnes ligger i Tysfjord kommune i Nordland fylke. Her opplevde jeg noe merkelig. Ute på leira så jeg en rev lete etter mat ved lavvann. Jeg sa det til husverten, som svarte: «Ja, du får plyster på, så kommer han vel.» For å understreke morsomheten plystra jeg. Og etter en stund satt reven i hagen. Da jeg gikk ut på trammen, kom det nærmere. Og da den forventede godbiten ikke ble servert med en gang, satte den seg like godt ned og ventet. Merkelig så knipende dem er i dag, tenkte den vel. Men da bortglemt julebakst ble lagt frem, var den ikke sen om å forsyne seg. Dette var ei tispe med to unger. Den største ungen var mørk og lignet på en sølvrev, mens den minste var noe lysere. Mens de andre var opptatt med julekaker, tok den største ungen seg av noe fiskeslo som den forsøkte å grave ned. Sølvrev er ikke i området, så tispa har sikkert hatt et romantisk forhold til en hund. Hierarkiet er klart. Når den minste ungen er alene med tispa, er den frem på å forsyne seg. Men når den store ungen kommer, trekker den lille seg tilbake og blir i bakgrunnen. Når godsaken er oppspist og naboen plystrer, stikker jeg heller over til han, tenkte den opp.
skvatt opp i pappas flosshatt. Mikkel Rev skrev et brev, sendte det til månen. Månen sa hipp hurra, sendte det til Afrika.